så føles det litt sånn. Ja, det er bra, og i morgen regner jeg med at det uansett vær kommer til å være folksomt her på kontraskjæret, for da er det nemlig duka for et rent britisk oppgjør. Faen! Det var det vi hadde å by på her fra kontraskjæret i dag. At vi er tilbake i morgen, det kan du banne på. Faen!